or in the overhead locker for taxi, takeoff, and landing. We would like to remind you that smoking is not permitted. Thank you for your attention. Please sit back, relax, and enjoy your flight. And on board is Dr. Herka, the company your life jacket. The panel jumps above your head. I'll reserve it started by the crew. Thank you. Velkommen. Vennligst ta av hodetelefoner under denne demonstrasjonen. Det finnes 8 nødutganger ombord. Alle markert med et rødt exit-skilt. I tilfelle av en nødsituasjon vil lys langs kabingangen lyse opp I mørket og lede deg til den nærmeste nødutgangen. Vi har 4 hovednødutganger. 2 fremste kabinen, 1 til venstre og 1 til høyre. Og 2 bak I kabinen, 1 til venstre og 1 til høyre. Det 4 nødutganger over hele. 2 til venstre og 2 til høyre. Den nærmeste nødutgang kan befinne seg bak deg. For å feste ditt setebelte, plasser metallet inn I spennen. It's a departure. Thank you. Thank you.
7 3 7 5 8 8 8 9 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